Det hele startet over 11 000 år tilbake i tid, da isen trakk seg tilbake, da fiskere søkte ly i Lundevågen under seljakten. En helt annen tid, 10 000 år senere, brukte vikingene Farsund som base før de dro på tokt nedover kontinentet. Under 2. verdenskrig kunne vi se en moderne havn ta form, etterfulgt av større etableringer. I dag fremstår Lundevågen havn som en gigantaktør, med bedrifter som kan tilby kosteffektive tjenester døgnet rundt 365 dager i året. Lundevågen er første havn du ankommer når du seiler kontinentet. Vi er en av få aktører som kan ta imot store oppdrag på bare 5 minutters varsel. Vi tilbyr enorme områder med stor lagringskapasitet, både innendørs og utendørs, dype kaier, rororamper, ingen ventetid og laveste turnaround-tid i Norge. Farsund Havnevesen er, med sine 350 års erfaring, en effektiv og trygg løsning for enhver utfordring. Vi har kompetanse og erfaring til å ta på oss de mest krevende havneoppdragene i verden. Uansett hva ditt skip er lastet med, er det rom for deg i Lundevågen. For de som er vanskelige andre steder, fikser du i Lundevågen. Vi har kompetansen og erfaringen til å ta på oss de vanskeligste havneoppdragene i verden.